Har vi håndløp i gang, et løp i Pony-serien. Det er nummer 1, Åge Einar, som er kjappest å begynne med. Godt i gang er både 2, Måns Lykka M og 3, Pitt Montana. Nærmer seg disse 4, Ødegårdens Heravi, så er stykke 1 til andre anføres av 5, Bergli Viva. Hester over alle banen så langt. Det skal handicappes, eller det er handicappet slik at det skal bli noglunde jevnt i mål, forhåpentligvis. En Åge Einar i føringen på den første svingen. Ut på den første langsiden for fra lengst tillegg 12 Augusto Unganador sin del. Hadde masser av tillegg 480 meter, betyr nesten en halv Momarkenbane. Men fly fort Augusto Unganador, så kommer nok til å plukke mange. En Håge Einar i føringen, en Håge Einar som nærmest seg har nummer 3, Pitt Montana. Tredje er 4, Ødegårdens Heravi. Fjerde er 2, Måns Lykka AM. Deretter som femte, nummer 5, Bergli Viva. Så 6, Sevelunds Bono. Stykket til 7, Amor. Så en bra bit til de andre. 8, Sevelunds Jarl. 9, Harli Frøya. Så har vi fra 1780, nummer 10, Skarlett. Og 10, 11, Nordland Onkers Kano. Rundt 3.20 for Håge Einars del, som har straks på runden igjen til mål. En Håge Einar som utfordres litt av nummer 3, Pitt Montana. En Håge Einar, 3 Pitt Montana. Håge Einar, Henrik Pollestad. 3 Pitt Montana, Ingrid Pollestad. De kjører der fremme. Et stykke ned til i andre anføres av 4, Ødegårdens Heravi. Deretter nummer 6, Sevelunds Bono. Så har vi nummer 5, Bergli Viva. Deretter 7, Amor. Så har vi nummer 2, Måns Lykka AM. Bra fart der på nummer 9, Harli Frøya, som har rundt den igjen. Der er 11, Nordland Åkers Kanon, som nærmer seg rått Sevelunds Jarl. Så 10, Skarlett. Og nærmet seg de der fremme, nummer 12, Augusto Unganador, som straks har rundt den igjen til mål sammen med Emilie Garsik. Så langt opp Pollestad, som kjører 1, Håge Einar, 3, Pitt Montana, 4, Ødegårdens Heravi, fortsatt tredje. Deretter så har vi nummer 6, Sevelunds Bono, så har vi 5, Bergli Viva. 7 Amor. Snever rundt den igjen og får nummer 12, Augusto Unganador, som har tatt inn vel 150 i hvert fall. Har en sving frem til de derfra med en Håge Einar og 3 Pitt Montana. En Håge Einar, 3 Pitt Montana i ryggen. Noen lengder til 6, Sevelunds Bono, som inn for seg har 4, Ødegårdens Heravi. Fem Bergli Viva fortsatt femte. Deretter så har vi nummer 4, Ødegårdens Heravi. Straks bare 500 meter igjen til mål. Fortsatt så er det Ola Pollestad der fremme igjen. Håge Einar og 3 Pitt Montana. Nærmer seg de der fremme nå. Gjør nummer 12 on Augusto Unganador, som er veldig godt gående, har 150 meter frem og 600 meter igjen til mål. Fortsatt en Håge Einar ut i angrep med 3 Pitt Montana. Godt gående er også nummer 5-6 Sevelunds Bono. Godt gående er også nummer 9 Harli fra Øya oppe som fjerde, deretter 4 Ødegårdens Heravi. Ut mot oppløpet, en Håge Einar, 3 Pitt Montana, 6 Sevelunds Bono, deretter 9 Harli Frøya, stykket til 4 Bergli Viva. Fortsatt langt frem for nummer 12, Augusto Unganador, som nå har gitt opp den kampen. 6 Sevelunds Bono der fremme, 6 Sevelunds Bono, ut i banen kommer 9 Harli Frøya, mer nummer 1 Håge Einar og 3 Pitt Montana. 6 Sevelunds Bono, Gabrielle Brandt, Sundstøl, langt ut i banen kommer 9 Harli Frøya. 9 Harli Frøya, stor fart. 1 Håge Einar, 3 Pitt Montana, 5 Bergli Viva fortsatt med. 6 Sevelunds Bono fortsatt, 9 Harli Frøya nærmer seg deretter 3 Pitt Montana, 1 Håge Einar. 6 Sevelunds Bono, nummer 9 Harli Frøya. 6 Sevelunds Bono, 9 Harli Frøya, deretter 1 Håge Einar, 3 Pitt Montana. 6 Sevelunds Bono fortsatt, det går på stumpene, men Gabrielle
Brant Sundstøl i stormene og vinner med 6 Hevlunds Bono. 6 Hevlunds Bono som tar sin første. Fra 9 Harli Frøya, så 1 Hoge Einar, 3 Ute Montana, 5 Bergli Viva, så har vi 4 Tødegården Suravi. Deretter kjapt opp oss 11 Nordanåkers Kanon, så har vi 8 Sevlunds Bono, 4 Tødegården Suravi, 7 Amor, 10 Scarlett, så kommer også 12 Augusto On Ganador. Det blir for langt fram. 6 Sevlunds Bono vinner. Og da har vi fått godkjent resultat fra ponyløp, og vinner gjør nummer 6, Sevelunds Bono og Gabriel Brandt Sundstøl. Andre gikk til 9 Harli fra Øya, og tredje gikk til 1 HG Einar. Og vi har fått inn vinnerne på seremoniplass, og jeg skal få sette over til Kjell Erik Kristiansen. Ja, där var vi tänker. Ska vi se om vi kan få tak i Gabriel här? Ja, Gabriel, det var inte dåligt det. Nej. Hur länge har du haft denna? Jag tror det är 2,5 år. Blev du lite nervös på slutet när du fick en upp på sidan? Mm. Vad ska du göra framöver nu? Ska du fortsätta med den eller har du flera? Jag har en till, men jag fortsätter med den. Var det första segern eller? Nej. Du bara vinner. Så nå på med. Ja, det är bra. Gratulerar. Så får vi se om det blir några fler. En applaus till Gabrielle som vant ponnyløpet från Trømbo travlag. Skulle snacka lite på Ole Johan, men han stack för att värma upp, så då får vi ta det lite senare.